På Jordal Amfi ledet Vålerenga 1-0 over Stjerne til første periode. Bare 39 sekunder inn I midtperioden, 2-0, signert Blake Evans. Deretter sørget Alexander Nervik for 3-0 til Oslo-laget. Og drøyt midtveis ut I tredje periode avgjorde Lars-Erik Spets det hele til 4-0 I en kamp som til slutt endte 4-1. Vålerenga leder dermed 3-1 I kamper. Fredag møtes de igjen på Jordal. Med Vålerenga-seier der, de klare for nye NM.